begynne veldig pene historier i dag, da, men kan du få litt på kanten hvis du tåler det etterpå? Men det begynner pent i hvert fall. Men det var Jens og det som hadde kommet på sykehuset. Skulle Ola besøke henne? Hadde aldri vært på et sykehus før, og lukker opp døra til Jens, og der ligger han med sånn flaske med ledningen nedover. Og da sier Ola, nei, men Jens, har du blitt så frisk at de har koblet deg direkte til hjemmebrennsapparatet? Det kunne være noe, det. Under krigen, som mange av oss husker, så var det jo dårlig med klær. Og hjemme hos oss hadde vi fått tak i en sånn knallgul fallskjerm, som vi intersydde oss selskapskjoler av. Vi farvet dem svart, og vi var så elegante, du husker det du også? Ja. Jeg sydde meg underbuks i etter knallgul fallskjerm. Vet du hva det sto på den underbuksa? Tell sakte til ti før du drar i snora. Den tror jeg den buksa har igjen da, for den var så sterk, så det må holde. Det var hun som kom etter mann sin om morgenen, og disse sier mann, i natt var det fælt vær, sånn. Slik som det tordnet og lynte og haglet. Og så vekter du til meg, sier kjerringen, og du vet ikke for å sove et olbær. Var eldre ektepar og det som satt i kjerka, så visker hun bort i øret på ham. Jeg er så skamfull, sa. For hva karen må slerte en lydløs fjert? Hva skal jeg gjøre for noe? Jo, sier gubben. Da synes jeg du skal kjøpe nytt batteri i høreapparatet ditt, sa. Det var vel ikke så lydløst, da. Han som hadde vært i Spania, det. Så skrøt så fælt av kameraten sin at han har fått så god venn i Spania, som heter Jan. Ja, men det heter ikke Jan i Spania, sa han. De har ikke J i Spania. De har H. Det heter han. Når var du i Spania, sa han? Jo, jeg var der i hun og hul, sa han. Det er som en tigger inn i byen nå. Så satt en blind tigger på et hjørne inni der. Så kommer det eldre dame og legger noe opp i koppen av oss og sier, tusen takk. Tenkte med det samme jeg så deg oppe i gata, sa han, at du var en snill dame. Ja, men er du blind da, sier du? Nei, jeg vikar dere for broren min, sa han. Vi skal en sang til om våren, og det er en visa av Sten Ove Berg. Det er vel en vise om en selv. Han var en utrolig flott sanger og visedikter. Vi kjente Stein Ove Berg når han var ung, for da jobbet han i Eidsvoll Blad på Eidsvoll den gangen. Han var veldig mye hjemme hos oss. Veldig trivelig. Men der er det å komme våren, og det refrenget skal alle være med på, det kan de, tror jeg. Hvis du hører en gitar i kveld ved huset der du bor, er det jeg som drar forbi og tar farvel. Ikke tenk på hva du gjorde, hva du ga og hva du tok, for du vet jeg måtte reise likevel. Og vi synger, kommer nå, våren kommer nå. Kommer nå, nå, våren kommer nå. Snart står Estehov av loven, langs veien jeg må gå. Kommer nå, nå, våren kommer nå. Det kan ofte være tungt iblant å traske slik som jeg. Og det er godt en gang iblant å finne ly. Men når sola tiner snøen langs en ensom landevei, er alltid vil å reise rundt fra by til by. Og vi synger, kommer nå, våren kommer nå. Kommer nå, nå, våren kommer nå. Snart står Estehov av loven langs den veien jeg må gå. Kommer nå, nå, våren kommer nå. Denne visa tar vel slutt om sen, som allting er på jord. Snart skal siste tonen gli fra min gitar. Kamerat, hvis du kan høre, bli hos jenta du har fått, og takk himmel for det huset som du har. Kommer nå,
kommer nå.